야, 왕따 매달은 바이칼. 보행기를 그 지인으로 있으니 비디오 나를 단다. 세븐아, 나. 야, 땡큐 되게 for the third young. 야, welcome 그렇게 오스카 트리비나 그거 없다, 카드 없다. 시기라, 디모브 forbearer니까 뭐 알바 슬리브, 임프라 트레이닝. 미스카 타업 트로겐 했대. 라이프 수바 헤어 프리덕. 에펙트 스바리 히보레로. 맨 에카우 셋 보. forelesningen hans etterpå, og det var interessant. Sikkert ok for dere å få et litt annet perspektiv på bitcoin enn det jeg gir dere. Og han tok jo opp økonomiske sider. Økonomisk Jeg diskuterte bitcoin ut ifra økonomiske perspektiv. Det var det som var tittelen på foredraget hans. Jeg oppfattet at han var både spørrende, litt undrende og hadde noen påstander som vi skal gripe tak i. Og så hørte jeg at han utfordret dere en del. Og så var det jo ikke noen ekstra mikrofoner. Slik at det var jo problem. Nå har vi jo ekstra mikrofon, så nå kan vi jo kanskje få lyd på. Jeg måtte jo da prøve å gjette meg til hva var det de spurte om, eller hva var det de kommenterte. Ikke alltid det var like lett, da. Da har du litt av problemet med denne streamingen. Ja, og så først diskuterer vi en del av Leif sine påstander, hovedpoenget hans. Så må vi repetere litt av det som jeg gikk gjennom siste. Digitale signaturer, litt videre på hash-funksjoner. Dette her er de grunnleggende tingene. Ser vi litt hvor langt vi kommer i løpet av disse 2 timene. Ja. Og så vidt innom adresse i bitcoin. Kan kalle det kontonummer. Ja, hvis vi får tid, skal vi se litt på en video. Så oppsummerer tekniske ting. Og så kan de få lov, hvis de har lyst, å rekne ut transaksjonskostnader i bitcoin. Vi ser på. Det er bare en enkel øvelse. Jeg begynner med Leif sin eminente figur her. Om bitcoins stigende grensekostnad. Altså premisset hans, hvis jeg forsto han rett. De får korrigere meg eventuelt. Men
Premisset til Leif var at det blir dyrere og dyrere å utvinne bitcoin. Kurven her, stadig stigende grensekostnad. Og hva da får å si for systemet som sådan, og økonomisk sett. Vi vil ikke diskutere dette, fordi det er jo ikke sikkert at det er slik. Hva er det som bestemmer grensekostnaden i bitcoin? Det er jo da egentlig vanskegraden som da er angitt i bitcoin-systemet. Og vanskegraden, hvis jeg husker fra forrige gang jeg gikk gjennom, så er vanskegraden, hvor vanskelig det er å finne dette her, en spesiell verdi som tilfredsstiller et oppgitt kriterium. Hvor vanskelig er det å finne en verdi som er mindre enn en oppgitt verdi? Det er vanskegraden i bitcoin. Men hvis vi ser på hvordan ser dette ut for de som driver graving, utvinning, mining? For det er jo deres rekkenstykke som egentlig da er kostnaden med utvinning av nye bitcoin. Nå er det ikke helt rett å si at det er utvinning som er formålet. Formålet med den gravingen eller miningen er egentlig ikke å finne ny bitcoin. Formålet er hva er poenget med hele den operasjonen? Nye bitcoin, det ligger jo på en måte i programkoden, blir frigitt så og så mye, stort sett hvert tiende minutt. Det trengs ikke noen operasjon for å gjøre det. En helt enkel programkode da. Men hvorfor er det da viktig å legge så mye arbeid og energi inn i dette systemet? Det er for sikkerheten sin del. Så bitcoin-utvinning, bitcoin-graving er egentlig litt feil begrep. Vi burde egentlig kalle det bitcoin-sikring. Det er sikring av transaksjoner, sikring mot svindel. Det er hele poenget. Og nye bitcoin, de kommer av sitt biprodukt. De kommer som en belønning for de som utfører arbeidet. Men akkurat den operasjonen krever på en måte ikke noe energi. Men sett ifra en operatør, eller en graver da, de som driver denne virksomheten, hvordan ser dere reknes ikke ut? Inntektssiden er ganske grei. Det er bitcoin-prisen, vekslingskursen, gange deres relative andel av bitcoin-nettverket. Hvis jeg har en bitcoin i bitcoin-maskin, det har jeg. La oss si at min maskin utgjør 1% av samlet reknekraft i nettverket. Da blir inntektssiden av min dagens bitcoin-kurs, la oss si 50 000 for å ta det enkelt, i norske kroner. 1% er mye, la oss si 0,1% da. Ganger 0,1%, det blir, det er tidlig på morgenen, men klarer den. 500. Promille.
50 kroner. Sier at det er tidlig. Jo, jeg tror du har rett, jeg. 50 kroner. Ja. Så hvis jeg har 0,1 %, altså jeg har 1 promille av samla reknekraft, så er inntektssida mi 50 kroner. Hvis vi ser på dette i løpet av en dag, da. 50 kroner, eller en time, la oss si en time. 50 kroner ganger i snitt ei ny blokk hver tiende minutt. Og så er det ikke én bitcoin, men det er 12,5 bitcoin. Så du må si 50 ganger 12,5. Det blir litt mer komplisert her. Da er du oppe i 600 og litt mer. La oss si 600 kroner i løpet av en time. Det er det maskinen min produserer. Og så må jeg da Det er inntektssida. Den er grei. For dette er statistikk. Hvis du har 0,1 % av regnekraften i nettverket, så får du i gjennomsnitt 0,1 % av inntektene. Over Ikke i løpet av en time, men over et langt spenn, i langt tidsspenn, så får du det. Det er ren statistikk. Dette er helt tilfeldig, og det er noe poenget med hele denne operasjonen her. Det er helt tilfeldig hvem som finner dette tallet. Det er kun avhengig av hvor store ressurser du setter inn. Så inntektssida, den er grei. Så har vi skal også se på, det fins en kalkulator her som vi skal se på litt senere. Utgiftssida, først og fremst elektrisk kraft. Så da må jeg se på strømprisen på elektrisk kraft. Hvor mye bruker maskinen, eller maskinene mine i løpet av en time? Og hvor mye koster den strømmen? Så må jeg òg ta hensyn til investeringene i maskinen. Fordele dem på levetiden. Eventuelt leie av lokale arbeidskraft hvis jeg trenger noen til å se etter dette her. Kan hende jeg må betale for dette. Og så vil jeg jo òg Jeg vil ikke drive slik graving på helt isolert på Ja, bare at maskinen min står helt for seg sjøl. For da kan det gå mange år før jeg treffer Altså får jackpot, så å si. Jeg melder maskinen min inn i et laug, altså en pool, mining pool. Og da betaler jeg òg litt til det lauget, den poolen. Dette er utgiftssida. Og prisen på kostnaden med La oss si kostnaden med utvinning av bitcoin, den blir jo da Det regnes ikke der. Og av disse variablene så er det jo først og fremst denne som varierer en god del. Så lønnsomheten er først og fremst gitt av den der. Selvsagt så vil òg elektrisk kraft er en viktig del her på kostnadssida, men der kan du sikkert få avtaler som gjør at du er litt mer forutsigbar. Det er dette som er den store, den som varierer meste. Så regnestykket er jo Altså kostnaden Hvis vi sier det slik, da, kostnaden med å utvinne én bitcoin, den er jo gitt egentlig av den formelen her. Ja, vi kan gå inn på den nettsida der. Ja. Og altså
Skal vi se. Her kan de prøve å rykke fram. Se hvor Denne kalkulatoren er jo enkel, for han tar jo ikke hensyn til investeringen i maskinvare her. Ser bare på strømforbruk, prisen på elektrisitet og pool fee. Det er en ganske enkel kalkulator, da. En av de vanligste maskinene som blir brukt til dette her, har en ytelse på ca. 8000 giga hash per sekund. Hva betyr det? Altså gigahash per sekund, det er giga Hvor mye er det? 1 milliard, tror jeg. 9 nuller. Ja, 1 milliard. Det er 1 milliard. Bra med han Torbjørn her. 8000 giga hash per sekund, det vil si 8, på norsk da, så blir det 8 billioner hash-operasjoner per sekund. Det er ganske mye, da. Men det er en vanlig altså en vanlig slik bitcoin miner har omtrent den ytelsen. Og den bruker ca. 1000 watt. Så hvor må strømmen være da for at dette her skal gå i pluss? Der vi ikke tar med, selvsagt så mangler en viktig del her, og investeringen i maskinvare. Hvis vi da ser vekk ifra det, noe som blir helt feil. Hvor mye kan vi betale for strømmen? 0,12 er vel bortimot. Det er vel ei krone. 0,12 dollar. Det er vel ca. ei krone, da. Og det er vel omtrent dagens strømpris med nettleie og hele greia. Da tjener vi ikke penger. Da taper vi penger. Da gebyret til denne her mining poolen er jo da òg satt til 1% her. Vi må ned på Sjøsendt. 50-60, maks 60 øre kan vi tillate oss her for å ikke tape penger på denne operasjonen. Men igjen, ja. Tar han det jo, så får de andre med seg det. Det er viktig det du sier der. Han virka i stad. Nå, ja. Grunnen til at det ikke er med
som säger avskrivningar eller kostnader till maskinvaror. Det är nog att man räknar en kallar för ett äkta täckningsbidrag. Det är att se på hur mycket intäkter man har för att täcka de variabla kostnaderna. Och då ser jag väck från maskinvaror. Antagligen också för att räkna med att maskinvaror vill ha en alternativ användning. Så det är grund till att jag Ja. räknar täckningsbidrag. Ja. Viktig precisering. Här är det då täckningsbidrag, så då må du ta med dig då och så se på de fasta kostnaderna efterpå. Och spörsmål om du hade en alternativ användning sådan. Det är ju ett spörsmål, en diskussion i sig själv då. Ja, det är för så vidt en intressant, det är också intressant. Detta är ju helt specialiserade maskiner, så du kan inte bruka den till att köra Word eller Excel. Alltså, maskiner kan egentligen göra bara en ting. Du kan göra den där hash-operationen, den processorn. Det är på en måte den algoritmen, alltså den programkoden är bränt in i processorn, kan kun göra den. Men det är flera kryptovalutor som brukar den speciella hashfunktionen som Bitcoin brukar, som heter SHA-256. Därmed så har du också en alternativ användning av utstyret. Du kan välja att switcha till Litecoin. En del andra kryptovalutor så du också kan sätta in. Så därför har du en alternativ bruk av utstyret. Själv om det är högt specialiserat. Ja. Ska vi göra det på skicklig så får vi med. Ja. Må man bara hålla den inne eller? Ska vi trycka på den eller? Hallå? Ja. Nej, jag lurer bara på om alltså till marknaden har justerat sig så att de olika kryptovalutorna så du kan mina hos hvis du tar bruker de samme variablene, altså du har samme hashpower og alle tingene, får du cirka det samme i kroneverdi ut av det i timen. Nei. Det er det veldig forskjellig. Ja, fordi da vil jo igjen, her kommer jo vekslingskursen inn i bildet da. Hvis du switcher til Litecoin med samme utstyr ditt, så har Litecoin en helt annen vekslingskurs enn Bitcoin. Då blir det ett spørsmål hur stor del av samla energiinsats utgör din del. Han utgör kanske mer än han gör i Bitcoin, men likaväl du måste kompensera ganska mycket för att få lika stor intäkt då. För Litecoin har en mycket lägre växlingskurs. Så då vill jag på en måte att du ska ta för dagens kurs i ditt valutan och du tar alltså hvis du har SHA-256, ja. Så är det alltid en kryptovaluta så det en gång till är bäst. Ja. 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 Men de som driver den här businessen här, de har ju också självsagt lagt in formler som gör att de rast hoppar över på det som är mest lönsamt. Så du får hela tiden distribuerat kraftigt till den mest lönsamma kryptovalutan. För att få optimal utnyttjelse av utstyret. Vanskegraden, ja. Det är ju då hur lång tid det tar att finna den hashvärdien som vi ska fram till hver tionde minut. Den blir justerad för hver 2016 block. I Bitcoin. Och då vill säga cirka hver 14 dag.
Da det kodet inn i programmet Bitcoin full klienten. At han skal rekne ut hvor lang tid har det i gjennomsnitt tatt de siste 14 dagene. Har det tatt mindre enn 10 minutter å finne en ny lokk? Da skrur vi opp vanskegraden, altså blir vanskeligere å finne det spesielle tallet. Men det kan også hende at vi har brukt mer enn 10 minutter i gjennomsnitt. Og hvis det er tilfelle, så må vi slakke litt opp på kravet. Da må det bli litt lettere å finne denne her spesielle verdien. Dette her er dynamisk regulert. Hver 14. dag så går programmet gjennom en sjekk. Er det nødvendig å skru opp eller ned på vanskegraden? Skal den være uforandret? Hvis det er i snitt i 10 minutter, så er det ikke noen grunn til å gjøre noe. Da er vi akkurat der vi skal være. På den måten så vil det bli laget en ny blokk ca. hver 10. minutt, uansett. Selv om en av oss var alene om å drive mening, kanskje bare med en PC, slik som i starten, vil det fortsatt bare ta 10 minutter. Men da var vanskegraden, da må den justeres ekstremt mye ned. Altså må det være voldsomt lett å finne det tallet. Tilbake til Leif sin påstand. Ja. Altså, hva vi mener med at hashen blir justert? Også at her er det et kappløp hver 10 minutter, hele tiden. Finne en verdi som er mindre enn en oppgitt størrelse. Alle de som driver mening konkurrerer om å finne den verdien. Og hvis det samlede nettverket, hvis de i gjennomsnitt bruker mindre enn 10 minutter på den operasjonen, så må vanskegraden økast. Da må det bli litt vanskeligere å finne tallet, for vi skal treffe omtrent på 10 minutter. Det er slik systemet er konstruert. Det skal gå ca. 10 minutter mellom hver ny blokk i bitcoin. Og hver 14. dag så blir det sjekket. Er vi innenfor? Er vi over? Er vi under? Vi justerer meg litt på vanskegraden, og så treffer vi sannsynligvis noenlunde. Dette er den vanskeligste biten i hele kryptovalutasystemet. Dette forstår denne grave-mining-operasjonen. Så vi skal bruke mer tid på det. Vi skal gå gjennom det enda et par ganger for å få det inn, fordi det er helt essensielt her. Hvorfor må vi drive med dette tullet? Hvis vi hadde hatt en bank eller en tredjeperson, så hadde vi jo sluppet det, sant? Men det er fordi vi ikke har noen å stole på. Alle her i nettverket er like. Her kan det være svindlere, forbrytere, det er det helt sikkert. Hvordan skal vi unngå at systemet som sånn blir lurt? Noen svindler, noen bruker pengene to ganger. Det er her denne her energiinnsatsen, proof of work, kommer inn. Det skal store energimengder til for å klare å lure systemet. Så lenge mer enn halvparten av aktørene er ærlige, så går dette helt fint. Vi må ta en titt på her ser vi vel en graf som viser hash rate, altså hash rate. Det er hvor mange
hash-operasjoner, så er det da den helt spesielle algoritmen eller reknestykke, hvor mange slike blir utført per sekund, det er hash rate. I hele Bitcoin-systemet. Her viser vi ifra siste året stort sett. Ja, trenden ser de. Økende. Disse her opp og ned her, det er jo disse her justeringene hver 14. dag. Så de ser, det er jo ikke slik at det er jant stigende kurve her. Det går jo opp og ned. Og så ser de også at det nå kan det se ut som det er litt, nå er det en nedgang i hash rate, altså egentlig samlet energimengde i Bitcoin-nettverket. Det vil også si at da har vanskegraden vært lettet litt. Det er ikke fullt så vanskelig. Det som er litt merkelig her er at i den perioden her, hvis vi hadde lagt Bitcoin-kursen oppå her, så ville vi sett at den gikk nesten til himmels her, og så gikk han ganske kraftig ned av det. Og så har han ligget noenlunde stabilt. Etter økonomiske teorier så skulle da denne her ha fulgt kursutviklingen. For det er kursen som i stor grad bestemmer lønnsomheten her. Og hvorfor hash rate utviklingen her ikke følger kursutviklingen? Det er jo et interessant spørsmål. For hvis vi tenker oss at vi har 100% rasjonelle aktører her, så vil ikke de drive med tap, sant? De vil drive denne businessen så lenge det er noe tjener. Og så fort det blir røde tall, så stopper du opp for ikke å tape penger. Det ser ikke ut som det er tilfellet her. Her er i hvert fall en forsinkelse i systemet. For her har energiinnsatsen i nettverket økt selv når kursen gikk ganske kraftig inn i. Dette er jo merkelig da. Det må bety at en del aktører her sannsynligvis driver med tap. Jeg kan ha forventning om at han vil øke i fremtiden. Ja. Det er flere ting som sikkert spiller inn her. For først så har du har kanskje inngått langsiktige avtaler med energiselskap, med de som legger ut lokal og arbeidskraft. Du kommer ikke ut av de avtalene. Derfor taper du kanskje mindre på å bare kjøre systemet enn å bare stoppe det. Fordi du har alt betalt eller kjøpt energi for et år eller to fremover. Og da må du rett og slett bare prøve å minimere tapet. Så det er jo også rasjonelt, sant? Når vi snakker om rasjonelle aktører her, det er jo også rasjonelt. Prøve å minimere tapet. Det kan være en forklaring. Og så er det en forventning om at prisen skal stige. Så er det også en konkurranse her om å ikke være den første som gir seg. Altså, denne her chicken, hvis de kjenner til den to biler kjører mot hverandre, hvem er den siste som bor i grunn da? Chicken race, ja. Men nå i oktober så ser det ut som at vi har, det er litt tid å si det, men det ser ut som vi har litt fallende energiinnsats i systemet. Ja, det var en lang vei fram mot konklusjonen her, men Leif sin påstand om stadig stigende grensekostnader er feil. Så langt så har nok grensekostnaden i all hovedsak øka, men det er ikke gitt at han skal gjøre det.
igjen helt avhengig av lønnsomheten i denne virksomheten, og kursen da ekstremt viktig. Så den kan like godt gå ned, så den går opp. Og så den andre hovedpoenget til, dette var vel hovedinnholdet i Leif sin gjennomgang. Altså, hvordan bitcoin så betraktet som penger, eller betalingsmiddel? Og da kjenner de fra teorien, et eller annet grunnkurs i økonomi, at penger har tre hovedfunksjoner. Og det er... Ja, nå er det oppfrisking og... En norsk prøvelse på de tre funksjonene. Tre hovedfunksjoner. Ja, til penger. Kjøp av varer og tjenester. Ja, det er jo altså så byttemiddel, altså, ja. Ja, det er det. Det er første. Du kjøper varer og tjenester. Ja. Det er sånn som kaller transaksjonsmotiv du pleier ofte handler om. Og så, er det noen som har noen ideer til flere? Mange som sier din pris igjen. Hva annet kan vi bruke penger til? Hvorfor har vi penger? Ja, ja, nettopp. Nå skal vi prøve som et motiv til. Ja, det er i hvert fall det viktigste andre motivet er jo da for å spekulere. Du har held ofte penger for å kunne bruke det til kjøp av aksjer eller obligasjoner for å gjøre et klipp, et valg. Da er vi på to årene her. Lagring av verdier går ikke utifra. Ja. Altså medium of exchange, tar på engelsk, store of value. Og så har vi en tredje funksjon også til penger. Hvis du har to varer, og så omtrent er like, du kan stå og lure på, skal du velge den ene eller andre, så ser du på prisen. Altså du rekner om da, hvorfor en av dem er billigste? Altså, det er også viktig som rekenskap. Ja. Rekenskapsegning. Målestokk, unit of account. Du må ha et eller annet å sammenligne. Sant? Du har en kilo, du har to typer eple, Gravenstein og Aroma. Det kan hende at du liker den ene bedre enn den andre, men la oss si at de er like gode. Den ene koster 25 kroner kilo, den andre 30. Tekker du kanskje den som er billigast. Vi må ha noe å sammenligne med. Det er tre funksjoner. Og så nevnte du også, og Leif var også inne på... Vi skal komme tilbake til dette med spekulasjon, så han brukte litt tid på. Jeg oppfatter nesten at han la til en fjerde, men etter det du sier, Torbjørn, så vi må jo se på, altså spekulasjon hører vel hjemme under den lagring av verdier, sant? For du kan bruke penger til å investere i andre instrumenter, for å kalle det det. La oss se på det første her nå. Penger som et middel for å kjøpe varer og tjeneste. Byttemiddel. Det er en annen interessant ting. Når de lærte om dette i et av de første kursene, lærte de da at hvordan er det at dette startet egentlig med kallet natural hushold, altså at jeg kommer med eple mine og du kommer med et slakt, og så bytter vi jeg får det geit av deg og du får en kasse med eple av meg. Ja, bytte økonomi. For lærebøken startet jo så regel der. Men det som er interessant, det er en kar som heter David Graeber. Han har skrevet i bok som heter Gjeld, de første 5000 årene.
Det var engelsman eller amerikaner. Så han påstår jo da at dette her egentlig feil. Altså det begynte ikke med byttehandel på den måten som lærebøkene omtaler. Det begynte faktisk med gjeld. Og det du kan kalle egentlig IOU, altså helt tilbake til den sumeriske kulturen da, så hadde jo de nok i leirtavle der de noterte de hvem som skulder på. Hæ? Ja. Nei, de klarer ikke å dekode de, men de tror jo da at det var brukt til å holde et rekenskap over. Nå har du gitt meg to geiter, og jeg skulder deg da eple tilsvarende deg i geiten, et eller annet slikt. Så denne gjeldsteorien, den, eller IOU, den, jeg, det høyeste ut, så den har jeg en del for seg, men jeg vet ikke hva samfunnsøkonomen sier. Det er jo helt enig, men grunnen til at vi bruker av byteøkonomien, fartøkonomien, det er for å få en storytelling som er respekt, altså. För att kunna förklara lättare varför man kan bruka de pengar som byter med. Så det är egentligen sant när man byter ekonomi. Det har aldrig varit. Det är sant. Alltså det är mycket lättare att framställa det på den måten. Och en annan viktig ting. Godeste Adam Smith må ta en stor del av skulden för att detta har fästat sig som den officiella förklaringen. För han hade ju en ganska berömd historia om the butcher, the baker and the brewer. Så då drev och bytte varor mellan varandra, sant? Och det här poängen med the double coincidence of need, alltså du må ha bruk för äpple och jag må ha bruk för geit för att detta ska fungera. Jag var inte säkert jag hade lust på geit den dagen. Og ikke sikkert du har lyst på eple, da sliter vi, sant? For det er det eneste vi har å bytte. Så, ja. For å argumentere for at penger er nyttig, er jo fordi at sier, som du sier, at jeg må vil ha eple, og du må vil ha hjelp. Ok, men kanskje naboen vil ha eple, og vi kan bytte og gjøre han. Men på et eller annet punkt så kommer det så mange varer inn i systemet at du til enkel tid, hvis du skal gjøre en lønnsom handel for deg selv, så må du kunne kursverdien på over 100-1000 varer. Ja. Ja. Derfor er det lettere å ha penger som måler alle deg i lag. Ja, det er helt rett. Så da kommer jo den med målestokk, både den med bytemiddel, men også målestokk inn, og selv målestokk, altså en voldsomt viktig. Det blir vanskelig å holde styr på hvor mange geiter var jo nå, så en kasse med eple eller omvendt og sånt. Det blir bale, ja. Bitcoins og penger. Ustabil verdi. Nå er det jeg gjengjør live her. Liten eller ingen grad av garanti mot verdifall. Altså, jeg, bare for å si det, jeg er helt enig i alt det her. Dette er jo på en måte udiskutabelt. Det tar lang tid å avslutte, finalisere for fint en handel med bitcoin. Den kan vi kanskje diskutere. For vi vet jo nå at för en mindre eller mer obetydlig ting, en kaffekopp, ett lantlig, så tar det cirka 10 minuter. Det hällde att föra in på transaktionen in i ny block. Block är godkänt, lagt till blockkedjan. Okej, okay, det är nog garanti för att du tar kaffekoppen och reser. Hvis du däremot köper en bil eller något mycket mer värdefullt, så vill du vänta längre. Och i bitcoin bör du då vänta en timme cirka. 5-6 nya blocker. Om det är lång tid, det kommer ju an på då. Detta är ju relativt. Hur lång tid tar det med vanliga pengar då? Det kommer ju an på och hur betalningstyper du brukar där. Brukar du kreditkort? Så tar det lång tid för säljare får uppgöra sitt. Det tar så lång tid att det tar kanske en månad
Og i det tidsrommet så kan kjøparen bestrida, han kan benekta at nei, dette stemmer ikke, jeg var ikke der, jeg kjøpte ikke det som står på utskriften her. Og i mange tilfeller så, altså i en del tilfeller så kan selgeren rett og slett gå glipp av penger, fordi transaksjonen blir omgjort, rullet tilbake. Så kreditkort tar lang tid sammenlignet med bitcoin. En annen ting er at i bitcoin og ja, det er 12 år til bitcoin, er det ikke mulig å reversere en betaling. Betalingen er endelig. Og den eneste måten du kan få tilbake poenget hvis et land har oppstått, det er jo at mottakeren må sende tilbake bitcoin til deg i en ny transaksjon. En transaksjon er ikke reversibel, den er irreversibel. Viktig, voldsomt viktig del av dette systemet. Ikke mulig å gjøre om. Nok Leif, jeg vet ikke om jeg misforstod han, men jeg tror tykte han påstod at en bitcoin-transaksjon kan gjøres om. Det kan han ikke. Ikke allment akseptert. Det må vi gi han rett i. Lite brukervennlig. Vi må gi han rett i det. Anonymitet. Men han framstilte det så litt negativt også. Altså at, ja, ja, hvis du har noe skjula, så er det jo greit med anonymitet. Men jeg mener at det der er også en viktig, viktig funksjon. Vi tar en pause nå, og så kan vi gå gjennom resten av og Leif sine påstander. Ja. Skal jeg ta og stoppe opptaket her? Da begynner vi på at det. Skal vi se. Jeg tror vi ligger litt etter tiden her, men ja, der får vi våge seg. Nå tek jeg vi gikk gjennom Leif sin påstander om bitcoins og penger. Skal vi se på en litt, nå ser jeg fra en litt annen synsvinkel, min og eventuelt noen andre. Anonymitet, jeg mener at det er et viktig poeng. Det handler ikke bare om at dette er bra for kriminelle og de som har ting å skjule. Dette handler om personvern i stor grad og det er så Jon Bing, hvis de også en, Bing og Bringsvær. Jon Bing er jo en av de største vi har hatt innenfor JUS og IT. Nei, ja, han er den største, det er ikke tvil om det. Men han snakker om retten til sporfri ferdsel. Det er et viktig begrep. Det er at du skal kunne bevege deg uten at du skal etterlate deg spor hele veien. Vi er jo ikke, nå er vi jo full fart vekk fra det prinsippet. Vi etterlater oss spor overalt. Og hvis vi mister fysiske kontanter, altså kontanter, de kontantene vi er vant med, så de ikke bruker dem, og jeg bruker ikke det selv heller, men vi har det jo sin, det eksisterer jo. Og selv om det er lagt begrensninger nå på hvor mye du kan betale med kontanter, det er 10.000, så jeg så. Så har du det i alle fall, og kontanter er anonyme betalingsmessig. Etterleter seg ikke spor. Og kryptovaluta er litt på samme måte. Bitcoin er ikke like anonym som vanlige kontanter, men tross alt mer anonymt enn kontopenger som vi da stort sett bruker. En ting som Leif ikke tok opp, så også er med på å forklare hvorfor har bitcoin verdi? Det er jo ikke koblet til noe fysisk, ikke koblet til noe underliggende. Det er bare programkode. Alt er programkode, helt digitalt. Men bitcoin er programmerbare penger på en helt annen måte enn våre kontopenger. Kontopengene våre er i grunn bare banken som kan programmere.
Bitcoin kan vi, kan hvem som helst programmera. Laga program, appa, så tar utgangspunkt i Bitcoin. Du kan gjøre masse forskjellig. Andreas Antonopoulos gikk gjennom i videoen som vi så på tidligere, hvor viktig det er at penger blir skilt fra det underliggende transportsystemet. Det er også en voldsomt viktig sak her. Så også tenker jeg med å forklare noe av verdien til Bitcoin. Bitcoin, en Bitcoin-transaksjon, du husker han ga noen gode eksempler på hvordan du kan sende en Bitcoin-transaksjon. Og illustrerte på den måten at det er i praksis umulig å sensurere en Bitcoin-transaksjon. Du kan sende den med røyksignal, du kan sende den med morsekoder, du kan sende den med smileys. Du kan sende den på alle mulige måter fordi han er frikoblet fra det underliggende systemet. Så sant det er en mottaker som kan dekode signalet i og sende det videre til Bitcoin-graveren, så går dette gjennom. Og da vil jeg si at de er sensurfrie. Altså, de kan ikke stoppes vilkårlig. Betalinger kan ikke stoppes vilkårlig. Slik så det vanlige betalingssystemet vårt. Der kan myndigheter andre gripe inn. Med eller uten dom. Helst med dom da. Det er jo greit. Men vi har sett eksempel på at det skjer uten dom. Og det er jo ikke bra. Hvis du har lyst til å overføre penger til Iran og en eller annen grunn, kanskje du har en venn eller kjenner noen i Iran eller Nordkorea, så sliter du. Du får ikke gjort det i dag, fordi der er det handelsrestriksjoner. Men det kan du si, det er jo restriksjoner som kommer uten at det er egentlig noen lov og dom inne i bildet. Det er ikke lov å overføre til Iran. Altså, norske banker kan ikke overføre penger til iranske banker. Hvis de prøver da, så vil de bli kuttet ut av amerikanske banker, ganske sikker. Bitcoin er deflatorisk i den forstand at det er en endelig pengemengde. Litt slik som i gull, men kanskje enda mer bestemt. Det er en endelig mengde. Det blir ikke mer enn 21 millioner bitcoin. Ganske sikkert mindre enn da, fordi vi er uforsiktige og mister bitcoin på vegen. Hvis vi ser på bitcoin som penger, er det en positiv eller en negativ ting? Det kan jo absolutt diskuteres da. Økonomer generelt er også redde for deflasjon. De er enda mer redde da enn inflasjon. Så de fleste økonomer vil si at dette er ikke bra. Torbjørn sikkert er enig i det. Ja? Ja. Jeg skulle på mikrofonen. Ja. Nei da. Men poenget med det som er negativt med deflasjon, da er det kanskje inne i, da husker jeg kanskje at fra makron, at det som kan være negativt med deflasjon, det er jo at de som da sitter med hjelp, de vil da få en enda større realverdi på hjelpet sitt. De vil enda mer forgjelda, reelt sett. Og dermed så reduserer de etterspørselen sin etter varer og tjenester, og da får du en nedgang i økonomien. Da kan en si at en ulempe med deflasjon. Den andre ulempen med deflasjon, da er jo da at hvis du merker nå at priserne søker, så heller du at på kjøperegnet, for du venter at det blir enda billigere senere. Da også vil du redusere etterspørselen og skape en. Kan skape en konjunkturnedgang i økonomien. Det er de to viktige grunner til at økonomer frykter deflasjon. Ja. Ja, det er viktige poeng der. I pausen diskuterte vi litt finanskrisen og den enorme tilførselen av penger, altså pengetrykkingen, som har skjedd etter finanskrisen. Så på en måte det motsette her da.
Men det er jo òg Det var jo òg en lærdom fra forrige alvorlige finanskrise, helt tilbake til begynnelsen av 1930-tallet. Altså 1929 og børskrakket. Og den gangen var pengene knytt til gull. Og du var på en måte bunden til masten. Du fikk ikke Det var ikke mulighet med kvantitative lettelser, som det heter så fint i dag. Altså så et annet ord for å bare å trykke opp nesten ubegrensa mye penger med sikkerhet i statsobligasjoner. Finanskrisen i 2008 ble i grunnen gjort motsatt av det som ble gjort på 1930-tallet. For der fikk du ikke den tilførselen av penger. Og mange mener at det gjorde at en brukte mye lengre tid på å komme seg gjennom den krisen. Rett og slett ikke det stoppa opp, tørka opp kredittilførselen. Ja, sikkerhet, robusthet er jo en viktig del av bitcoin-systemet. Det var bitcoin som byttemiddel. Og så er det bitcoins lagring av verdier, store of value, så det er den andre hovedfunksjonen til penger. Ja, igjen, det er jo stor risiko fordi verdien er ustabil. Kursen svinger. Men så Leif var jo ganske negativ til bitcoins og oppbevaring av midler, verdier. Men Moshin her, og han har jo rett i at det er stor risiko, men Moshin her må en jo vurdere bitcoin på linje med andre verdipapir, kanskje. Og da tenker jeg et langt tidsspenn. Ikke en måned, et halvt år, ikke ett år heller, kanskje. Du må tenke flere år. Og hvordan Nå har vi jo bare historisk utvikling, da, men det de fleste henger seg opp i, er jo selvsagt denne her bobla, som du må kalle det, som skjedde i rett før jul. Fra november til desember, ja, to siste månedene av fjoråret, var det jo en ganske vanvittig kursutvikling. Og en nesten ikke tilsvarende, men tilbakegang, da. Men hvis du har investert i bitcoin før november 2017, så vil du ha hatt en gevinst. Stor eller liten, du vil iallfall ha en gevinst. Så du må helt til november 2017 for å finne et tidspunkt der du kunne gå inn og så da, i hvert fall slik det ser ut nå, tape på investeringen din. Så i det lange spennet her, så er det klart bitcoin har vært en god investering. Og betyr det da at det er bra bra måte å lagre verdier på? Jeg tror ikke Ja, hvis du er villig til å ta risiko, så er svaret ja. Og bitcoin blir stort sett brukt på denne måten i dag. Ikke som byttemiddel, men som lagring av verdier. Det du òg kan kalle spekulasjon. Men det er klart, spekulasjon i Vi skal komme inn på det begrepet òg. Det har noe negativt over seg, men samtidig så er det en viktig del av økonomien, det vi kaller spekulasjon. Det er jo da å investere i ulike verdipapir, ulike typer, i lang eller kort horisont. Det er jo det som er kan kalles spekulasjon. Det med langsiktig verdiutvikling. Jeg tror det skal gjøre mange usikre her òg, tror du han, Leif. Så det er at det kanskje i motsetning til de fleste andre spekulasjonsobjekt, ikke alle andre, men de fleste andre spekulasjonsobjekt, så er ikke bitcoin har ikke noe base eller basis
eller grundlag i någon bakomliggande grundläggande värdier. Det är det som gör att det är speciellt osäkert, speciellt spekulativt. När du investerar i aktier så har ju aktier bakgrunden att det där är ju en andel av egenkapitalen i verksamheten. När du köper obligationer så är det verksamheten eller staten som står bak och så vidare. Men det är inte här det att bitcoin, det är inte något fundamental grundläggande värde som ligger bak det. Det stämmer, ja. Ja. Vanskeligere enn det. Hva er hemmeligheten med den der? Ja. Kan det sett være dårlig batteri også? Ja. Jeg gjentar spørsmålet. Nei, jeg skulle bare si at det er et annet fundamental verdi, så det er jo en kortsiktig basis. Det är en viktig kommentar för att gjenta. Och i traditionella aktier så har du mycket psykologi som påverkar i alla fall en mer kortsiktig värdeutvecklingen, helt klart, på samma sätt som bitcoin. Och så är det en viktig poäng som du säger, det är lätt att låta sig blinda av den där enorma toppen som skedde då för jul i fjol, men egentligen så bör vi pröva oss glömma akkurat den och så bara se på kurven här. Han har fortsatt, är det en egentligen enorm värdestigning fram mot dagens värde. Så bara kutta väck den toppen som var lite speciell här. För kursen har hållit sig ganska stabil på runt 6 500 dollar sista halvåret. Och det är så du säger lätt att glömma. Och så är det också så du säger att det är nog en lik avväntande fas. Alltså vi väntar på nyheter så då enten bevägar kursen upp eller ner. Och en av de ting som många har väntat på och så är omdiskuterat, det är ju så kallt institutionella pengar ska komma in i bitcoin. Och så kommer jag med institutionella pengar. Det är ju att det, för exempel fond, alltså börsnoterade fond, det så heter ETF, Exchange Traded Funds, ska få godkänning till, alltså det är många som har sökt om att få etablera fond som investerar i bitcoin och eller andra kryptovaluta. De har fått, så långt så har de fått nej från styrelsemakten och regleringsmyndigheten i USA. Bitcoin
purister, hvis vi kan kalle det da, de som da tilhører mer hackermiljø og krypto cypherpunks, de som var det opprinnelige miljøet, mener jo dette en dårlig greie, altså dette må vi holde under denne type penger. Investorer og andre som kommer til etterpå er mye mer opptikne av kursutvikling, kursstigning, verdiøke, og vil jo helse slike ting velkomne. Så her er det ulike oppfatninger. Men skulle et slikt fond bli godkjent, så det kan ikke bli, men dette er vanskelig å vite da, for det er diskusjoner innenfor reguleringsmyndigheten, så er det klart at det vil nok ganske sikkert påvirke prisen, kursen oppover. Og så kan det komme innstramminger som gjør at kursen blir påvirket negativt. Dette er vanskelig å si. Bitcoin som målestokk. Ja, da kan vi være enige om at Bitcoin er en særdeles dårlig målestokk. Fordi sammenlignet med andre typer penger så svinger den alt for mye. Du må for all del ikke oppgi prisene dine i Bitcoin. Det kan straffe seg hardt. Og så snakker Leif om spekulasjon. Jeg oppfatter han nesten så at han omtalte da sin fjerde kategori her. I hvert fall, hvis jeg ikke misforstod. Han gjorde det da, for han svarte nei på de tre første. Bitcoin er dårlig byttemiddel. Bitcoin er dårlig for oppbevaring av verdier. Bitcoin er dårlig som målestokk. Det var nei, nei, nei. Men Bitcoin var bra for spekulasjon. Og så lurer jeg på, men er det en egen kategori for spekulasjon? Ja. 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 At vi kan, hvis vi har en kort tidshorisont her, så kan vi heller kalle det for spekulasjoner. Kanskje. Han mente i alle fall at Bitcoin var godt egnet som spekulasjonsobjekt. Hva mener du, Torbjørn, dette med spekulasjon og oppbevaring av verdier? Er det samme kategori? Kan vi snakke om min egen kategori som spekulasjon? Ja. Ja. Ja, altså så Torbjørn sier samme som du, vi bør plassere spekulasjon under oppbevaring av verdier, men at det er tidshorisonten her så avgjør om vi skal kalle det mer spekulativ art eller, du har jo da den ekstreme varianten som er daytrading, altså ekstremt korte intervall her med kjøp og salg. Og så har du lange, du har obligasjoner, du har investeringer med voldsomt lang tidshorisont, flere år. Så det er stor forskjell her, men hele den sekken må vi kanskje kunne si er oppbevaring av verdier. Selv om den oppbevaringen bare dreier seg om millisekund, og det er fra millisekund til 10 år, 20 år. Og spørsmålet er jo, dette er også mye diskutert, er spekulasjon, altså den ekstremt kortsiktige handel. Og her kan du også trekke inn, selvsagt, derivathandel, da du ikke, igjen, du handler på et annet nivå, du handler ikke direkte i det fysiske, eller om du skal kalle det fysiske. Du kjøper ikke aksjen, men sant? Du kjøper bare på en måte en rett til en opsjon, ja. Og masse diskusjon om dette er positivt eller negativt. Mange økonomer vil si at dette er nødvendig for likviditeten i markedet. Det er tid for likviditet, det er tid for penger å ha den type handel. Til og med den type handel som Einar Aas har drivet, blir sett på så positivt, fordi tross alt det er tid for penger. Og så er det andre ting som har sviktet der da, at en person kan sette så store verdier over styr, men da er det reguleringen som svikter kanskje.
Låt oss också se på vad bör vi förvänta av pengar? Vi såg nu på pengar sin funktion. Tre huvudfunktioner: bytemedel, lagring av värdier, målestock. Ofta så blir pengar definierat på den måten, men det är ju egentligen en dålig definition då, för det är lite sick. Det är där de säger, money is what money does. Så är på så vidt inte en skicklig definition då, men det är ofta slik vi definierar pengar. Men det är pengarna sin viktigaste funktion, det är där tre. Men så har vi en annan måte att se på pengar på. Vilka krav bör man ställa till pengar för att det ska vara goda pengar? God typ av pengar. Vi har haft många typer av pengar upp genom historien. Och några vanliga krav som vi sätter, eller kriterium, det är ju en, det bör vara en begränsad mängd. Inte välja något så det är oändligt mycket av. Det ägnar sig dåligt. Bör vara varigt, det må kunna tåla och bli brukt. Det må vara det som heter, så det är lite ombyttbart. Jag ska inte ha en gott nynorskord för, men en peng är lik en annan. Det är inte speciellt på min hundralapp och din hundralapp är helt lika. Fungible, så det heter på engelsk. Det må vara möjligt att dela upp i mindre enheter, helst så mycket som möjligt. De må vara transportable, de må kunna transportera över avstånd. Och bör vara vanskliga att förfalska. Detta är sex viktiga kriterier. Du kan säkert lägga till andra, men detta är, jag tror detta är sex vanliga kriterier. Och detta är väl också något de har haft i ökan 101 eller Corino. Ja. Så låt oss se på hur Bitcoin kommer ut sammanlignat med vanliga pengar, fiat-pengar och guld. Hvis vi tecknar först det här. Avgränsa mängder. Här kommer våra vanliga pengar, våra statsautoriserade pengar. Dårligt ut. Vi snackar nett om det i pausen med finanskrisen och hundravis av triljoner dollar som är pumpat ut i systemet. Det är på sätt och vis inte gränser för hur mycket pengar du kan laga. Du måste sätta dig gränsen själv, för det är i princip inte gränser. Guld, vi vet att det sannsynligtvis är en ändlig guldreserv. Vi vet ju inte hur stor den är, men många hundra, för inte säga tusen år, har visat oss att mängden guld ökar våldsamt lite. Mellan 1-2% årligen. Det måste ju vara att vi fann en planet som var full av guld eller något. Det kanske utlucka det, men lika ser ut nu. En relativt ändlig mängd. Bitcoin, ja, vi vet att den är ändlig. Varige. Låt oss ta vanliga pengar. Kanske först en se på fysiska pengar då. Sedlarna har relativt kort omloppstid. De må bytas ut inte så många år. Par tre år tror jag, så är det utslitna. Mynta har jag sagt mer hållbara. Kontopengar, hvis vi ska kalla det där, eller digital representation av vanliga pengar. Det är vanskeligt att säga något om hållbarheten till dig, sant? Det är ju igen avhängigt av datasystem och lite forskjelliga ting. Så här är lite slik plus minus. Guld. Ja, vi har guld så är flera tusen år gammalt. Detta är varigt. Bitcoin. Allt för tid att säga. Det är helt omöjligt att säga. Den kan försvinna i morgon eller i löpet av år eller nästa år eller om 10 år. Men detta är helt omöjligt att säga. Så är det detta med ombyttbara, alltså lika, många är gott norsk ord på detta, men i alla fall att min hundralapp är helt lik din. Det var en viktig rättssak
i England, eller Skottland, på 1700-tallet, da det var en person som sendte en 20-pundsseddel i posten, og han var en nøyaktig type da, så han noterte ned serienummeret på 20-pundsseddelen, bare for å være helt sikker. Seddelen forsvant, kom aldri fram til mottakeren. Men lenge etterpå så dukket denne 20-pundsseddelen opp igjen. Og han personen her, han hadde jo notert serienummeret, så han gikk til sak mot banken, så da hadde han 20-pundsseddelen, og ingen vet hvordan det var. Det var kanskje 20 som hadde vekslet inn, jeg vet ikke. Han gikk til sak mot banken, han kunne bevise at det var hans 20-pundsseddel. Og han tapte saken, og hadde ikke han tapt den saken, så hadde ikke vi hatt ombyttbare penger. Du kan ikke gå inn i Norges Bank, ja, du kan ikke gå inn i Norges Bank uansett hva du gjør, men la oss si at du kan gjøre det. Og så kan du si at ok, jeg hadde en tusenlapp, så hadde dette serienummeret, og den vil jeg ha tilbake. Det går ikke. Dette er da ombyttbar. Så våre vanlige penger er da ombyttbare. Gull er helt på en måte nøytralt. En gullklump er en gullklump. Uansett, du kan på en måte ikke merke den. Du kan sette en stempel, men da kan du bare file vekk eller smelte om. Eller... Bitcoin har et problem fordi alle bitcoin, egentlig alle satoshi, er lenket helt tilbake til opprinnelsestidspunktet. Og den lenken, og den kan jo da spores, kanskje være innom en narkohandler på vegen. Og hvis du kan finne ut at ok, denne bitcoin, han er på en måte belemret med, han har vært innom litt slik tvilsomme plasser, tainted, så det heter, altså fått en litt ekkel bismak eller farge, så kunne du tenke deg at denne bitcoin, den vil ikke betale fullt ut for. Denne har vært innom. Ja, dette er faktisk en stor utfordring for kryptovaluta. Så er så lett å spore på den måten. Det må være delbart. Våre vanlige penger er egentlig ikke så delbare lenger, og de har jo vært mindre og mindre delbare. Vi opererer ikke med ett øre lenger. Altså, du kan jo kanskje si at du gjør det på faktura på en måte gjør du det, men du har både øre og avrunding, og vi opererer nå stort sett bare med 50 øre som den minste enheten i praksis. Og vi har ikke noe som er mindre enn ett øre. Gull kan selvsagt deles, men det er også et problem med den delingen. Bitcoin kan deles ned til ganske bittesmå enheter. En satoshi, så da er den minste enheten, er fraksjoner og et øre. De digitale pengene våre er ganske transportable. Gull er lite transportabelt. Bitcoin er da selvsagt mest transportabel av de alle. Det går like kjapt, eller like lang tid, sendet til Kina, Sri Lanka, for å gjøre det til naboen din. Forfalsking. Våre vanlige penger er ikke helt trygge mot forfalskning. Det har jo opp gjennom historien vært et... Det har vært et problem. Gull er verre å forfalske. Det har jo vært gjort forsøk på det der også, og noen har jo vært lurt det, men i det store hele så er alkemi er fortsatt ikke noen lønnsom geskjeft. Bitcoin er egentlig umulig å forfalske slik som den fungerer i dag.
Da nærmer vi oss konklusjonen på Leif sine konklusjoner. Ja, bitcoin er uegnet som betalingsmiddel, eller lagring av verdier, og for så vidt også målestokk. Ja. Hvorfor gir han rett på første del her? Bitcoin er i dag uegnet som betalingsmiddel, og det er grunnen vi har sett på. Det er risikofullt. Så investerings, altså oppbevaring av verdier, det er uegnet som målestokk. Så klart nei på den første og den tredje funksjonen, av litt mer avventende på den andre, altså lagring av verdier. Ja, men så spekulasjon, så en del av den lagringen, ja. Langsiktig oppbevaring, usikkert. Så sier Leif noe som er interessant, altså jeg har hørt mye å høre stadig vekk. Ja, blockchain-teknologien er, bitcoin er problematisk, men blockchain-teknologien er interessant, og den har et stort potensial. Dette her hører vi stadig vekk, og da tenker jeg at dette må en diskutere litt nærmere. Du hører dette overalt egentlig, men hva skjer da når du tar valutaen ut av blockchain-systemet, blockchain-teknologien? Hva skjer da? Du står igjen med en, ja, kaller en slags databaselignende ting. Altså uten kryptovaluta så er jo dette da egentlig bare en måte å lagre informasjon på. Og hvis du ikke har kryptovaluta og proof of work til sikring, hvordan skal du da sikre blockchain? Hvordan skal du sikre en blockchain uten valuta? Uten insentiv og uten denne her arbeidsinnsatsen, altså belønning og for så vidt straff og da. Hvordan skal du sikre en slik blockchain? Noen som har gode forslag? Ja, da må du faktisk tilbake til at du må bestemme hvem som får lov å lagre disse blokkene. Ja, Torbjørn? Ja, ja. Ja, men ikke bare for folk, ikke bare i helt klart, det som er tilgjengelig av blokkene på motstander og Bitcoin, det at, ja, men hvis Norges Bank kunne fikse alt dette her, da hadde du fått et blokkene-system uten Bitcoin. Det er jo det eneste. Ja, så Torbjørn sier, hvis vi nå bare let Norges Bank ordne dette, uten alt dette styret med proof of work og masse strev og alt dette her, så hadde vi jo kunne hatt blockchain-teknologien uten en del av disse ulempene. Men da er jo mitt motspørsmål, hvorfor i all verden vil du bruke blockchain da? Da ville jo jeg sagt til Norges Bank, vi må for all del ikke bruke blockchain. Hva er blockchain da? Det er jo en ekstremt ineffektiv database. Kanskje vi heller bruker en ekstremt effektiv database da? Hvis det er Norges Bank som har full kontroll her, ingen grunn til å bruke blockchain. Det burde være forferdelig dumt å gjøre da. Hvorfor vil du bruke blockchain-teknologi? I det hele tikket. Det er de tilfellene der du ikke stoler på en sentral aktør eller i gruppa med sentrale aktører. Hva gjør du med blockchain uten valuta? Da må du bestemme, du får lov å skrive, du får lov og du får lov. Og så går dette på rundgang mellom dere etter en eller annen slik tilfeldig trekning eller et eller annet. Men det er kun de tre som får lov å, ja jeg også da, som får lov å lagre. Men da er vi jo da på sett og vis tilbake til den sentralistiske modellen, sant? At det er noen utvalgte som får lov å kontrollere lagret.
blokkkia eller transaksjonene. Og det var jo det vi ville vekk ifra. Altså, i blokkkia uten valuta, i blokkkia uten og proof of work-sikring, må ha en sikkerhetsmodell som er basert på at det er en eller noen få aktører som har en spesiell tillatelse. Og det gjør at jeg mener at da presser det seg fram det spørsmålet. Hvis du går til en slik modell, hva vil den teknologien da gi deg som er bedre enn en godt utprøvd databaseteknologi? Husk at vi har hatt dagens databaser bygger på 50 års, minst 50 års utprøvd teknologi. Optimalisert gjennom 50 år. Utrolig bra teknologi til sin bruk. Ja, jeg tror kanskje det vil ikke si at blokkkjede uten valuta ikke har noe for seg. For det kan jo hende at la oss si bankene i stor gruppe av banker som ikke nødvendigvis stoler fullt og helt på hverandre, men så i stor gruppe av sitt konsortium så kan de kanskje være enige om at ok, vi lager en blokkkjede der kontrollene der går litt på omgang, men alle deltaker i dette. Og så får vi mer effektiv utveksling av valuta og vanlige penger med å bruke blokkjedeteknologi. Det kan jo hende, og det kan hende at forsyningskjeden, supply chain, altså der du har mange aktører på vegen ifra ditt produkt blir laget til det kommer frem til forbruker, mange ulike uavhengige aktører, kanskje gir det mening å ha i blokkjedeløsning der aktørene som er inne i den verdikjeden og er med på å kontrollere og sikre. Og da trenger du trenger ikke noen valuta for å gjøre det. Da er det faste aktører som på en måte er utnemt, så får de retten. Men i det store og hele, og jeg tror jo at det er litt av grunnen til at blockchain-teknologien nå er litt slik i kan virke så at det meste av hypen har lagt seg, ikke sant? Og det er en slags, jeg tror det er også en erkjennelse av at det er ikke så lett så å bare ta vekk bitcoin eller ta vekk kryptovalutaen, ta vekk valutaen. For det vi da står igjen med, det er noe som oppfører seg på en litt annen måte. Ja. Og det er jo den valutadelen, det er jo den som gjør det mulig å ha et helt åpent system. Fritt for alle å delta i og bygge videre på. Så jeg mener at valutadelen er undervurdert. Blockchain-teknologien er overvurdert. Men det er jo da en påstand for meg, så de må gjøre alt de kan for å bestride. Ja, da har vi brukt begge timene til å diskutere Leif sin økt. Men jeg håper jo likevel at vi har kommet lenger, at vi har fått, jeg håper at vi har fått diskutert dette i full bredde. Fått belyst de viktige tingene som Leif tok tak i. Jeg vil bare understreke det. At vi da har fått et bredere, kanskje også mer nyansert syn på de spørsmålene. Vi gir Leif rett i en god del ting, og så må vi arrestere han på et par punkter. Det viktige er var denne her forutsetningen altså om øka grensekostnad for produksjon av bitcoin, den så vi at den er ikke nødvendigvis rett. Kan ikke ha den forutsetningen. Det er ingen lovbestemt øka grensekostnad. Den kan også gå ned.
Och det andra var bitcoin, så pengar eller betalningsmedel. Därmed ger Leif rätt i mycket av det han sa. Och så är jag lite i tvil om den sista påståenden hans om att blockkedjeteknologin har stor potential, men kanske inte bitcoin. Eller kryptovaluta. Då är vi faktiskt vid vägs ände utan att vi har fått gått igenom det som vi tog upp sist, men där får heller våga sig. Nästa gång blir fredag. Och då är det faktiskt 3 timmar, tror jag. Så försök läs. 9-12. Vi försöker läsa med hantera det. Men lite ta upp att det som inte tog nog med lite ta nett i en repetition av det ting jag annonserat i starten. Hvis de har lust, så kan de men det är ju inte de, så kan de då räkna ut transaktionskostnaden. Och se på de sista, vad säger de sista 5 blocken i Bitcoin. Gå in på den tjänst som heter tradeblock.com. Sätt upp ett enkelt Excel, gör det i Excel. Se på hur mycket som är betalt i gebyr för hver block. Hur många transaktioner gör det i block i. Hur blir genomsnitts gebyre i norske kroner. Jag checkar med det där att du får på en måte likea lite med se lite på innehållet i så bitcoinblocken och transaktionerna då, så att få lite følelse med hur det ser detta ut. Ser lite närmare på det. Då kan de göra hvis de har ledig tid. Kanske kan vi göra och fredagen allt detta kommer inte tid med här. Men vi stoppar i alla fall här idag och så mötes vi att fredagen klockan 9.